Ja, det var et relativt stort selskap som var eid av faktisk bare én person. Det var hovedaksjonæren, som var far sjøl. Og som vi nok til tider hadde diskutert at han burde hatt et styre rundt seg som fungerte bra for selskapets virksomhet. Og til slutt da, så, jo, så han spurte en god venn av seg om han kunne tenke seg å sitte i styret. Og den gode vennen jo, hadde jo ikke noe problem med det, og takka ja. Så gikk det ja, det gikk i hvert fall et par-tre år, tenker jeg, hvor vedkommende venn av aksjonær tok kontakt med meg og hadde et dilemma, rett og slett. Og som han sa, Erik, jeg sitter jo i det styret, og det er jo et svært selskap. Og det er mye verdier, og det er mye aktivitet. Og jeg blir invitert 2-3 ganger i året på et smørbrød hos min venn hovedaksjonæren. Og ikke er det noe dagsorden, og ikke er det noe styrebehandling, og det er i grunnen ikke noen ting annet enn en hyggelig prat. Og jeg må jo innrømme etter hvert at det er litt det plager meg litt. Jeg sitter jo på en måte som et gissel. Så hva skal jeg gjøre? Ja, så vi snakka litt rundt det, og jeg spurte da vedkommende, men har du snakka med din gode venn hovedaksjonæren om dette her? Jo, han hadde prøvd å komme innpå det, men liksom det var han hadde ikke noe problem med det og syntes det fungerte greit med disse samtalene. Men det plager meg. Ja, men også, hva kan jeg gjøre, Erik? Nei, men vi gjør som følger. Vi prøver å få til et møte hvor revisor blir innkalt. Og så skal vi se hva vi kan få til i fellesskap på det. Og hovedaksjonæren inviterte til møtet, hvor etter anmodning fra sin gode venn, så var revisor også med på det møtet. Så da kom vi etter hvert naturlig inn på det hotte temaet med styrets ansvar og styremedlemmenes ansvar og det aktive styret og styredagsorden og saker på dagsorden. Og vi fant jo ut i vårt fellesskap at det var ikke så veldig mye av det som fungerte. Så jeg tillot meg å komme inn på det med hovedaksjonæren i diskusjonen, at det er jo, med respekt å melde, ikke bra XX at det ikke er noe styre som fungerer i det hele tatt. Du har din gode venn som sitter som gissel, og det hva føler du rundt det, styremedlem? Nei, jeg måtte innrømme at det der var et problem, da. Ja, hva kan vi gjøre med det? Nei, men hovedaksjonæren skjønte etter hvert landskapet. Og med respekt å melde så ble de enige om at den gode vennen gikk ut av styret. Så hovedaksjonæren ville da bare sitte som enestyre i selskapsgruppa videre. Men det viser jo det som er en fare til tider, at man velger gode venner inn i et styre. Uten at det er formalitet og dagsorden og styrebehandling og styreferater og det som skal til for å fungere som et fornuftig, forsvarlig og, skal vi kalle det, profesjonelt styre, da.